Jeg har vært så heldig å få selveste Henning Solberg til å hjelpe meg å rygge med henger. Jeg vet at du kjører veldig fort forover, og nå har du også vist at du kan kjøre ganske så fort bakover også. Hva var tida nå? Og det, jeg tror jeg får bedre tid med cirka 3 minutter mens under denne treningen. Det jo veldig bra, men hva det man skal tenke på når man rygger med henger? Når man rygger med henger, så det en sånn konsentrasjonsgreie. Det lønner seg helt å få den rett først, og så det å prøve å finne balansen med rattet og speila. Det sånn jeg rygger. Så klart, du bruker både rattet, speilet, kamera og huet. Så det men det lov å bruke alt mulig. Bare du får hengeren pent og pyntelig bakover. Og det jo veldig spesielt når du kjører med hest, da skal du kjøre veldig pent. Så det viktig. I forhold til sånn konkurranse, for ja. Det har du gjort en del av. Ja. Hva det ikke med henger. Nei, det sant. Men hva det man skal tenke på når det konkurranse? Hvordan det du forbereder deg til konkurranse sånn mentalt? Jeg ble faktisk nervøs her i dag også. Du står på starten, og så det full gas fremover, det vi kan få til. Og så det da, og når du kommer da, så puste ordentlig før du begynner å rygge. Du, det var helt rolig på den første. Det det vi må gjøre. Ja, men så helt rolig nå. Jeg fikk jo noen sjanser, så jeg vet jo det at det så lett å bare første bevegelsen, så plutselig så står den feil vei. Tjuvtrikset, det å puste. Lav puls. Nettopp. Det jeg oppdaget når Henning trente med meg, var at han var veldig sånn, ja, men dette var jo rått. Dette var du skikkelig god. Akkurat den der var du skikkelig god på. Nå var det bra. Tøffet for mye på rattet på en gang. Sånn, ja. Kjempebra. Sånn, ja. Dritbra. Og så var det sånn, ja, men det kanskje ikke så dårlig på dette likevel. Nei, du var faktisk. Og da gikk det mye bedre. Ja, det var faktisk veldig bra til slutt. Til slutt. Bare trene litt på dette, så blir det bra. Så vi håper at dette sprer seg, og at du blir med på Hest 360 for challenge, og blir kjempegod til å rygge du også. For det trengs. Vi trenger å rygge og kunne rygge også. Da det bare å si lykke til!